heisen. Nå er jeg på vei til å møte Markus, fordi i går så nevnte han om at han trengte sånn litt hjelp for sånn musikkprosjekt. Og så jeg nevnte at jeg kunne godt liksom hjelpe. Og så ble det sånn at vi ble enige om å møtes i dag. Nå er jeg veldig usikker på hva dette prosjektet er til, men ja, ble litt sånn smånervøs altså. Hvor er slåbærlyset her? Ja, men jeg skjønner liksom ikke hva... Oi, what? Vi fikk lys! Nice! Nice. I love the way you're touching me. Electricity, what you doing to me? I love the way you scream my name. And your crazy games, girl, the way you tease me. Just one more time. I cannot fight this feeling. Skal jobbe. Så ikke tull og tøyse. Okay, det her er, vi skal spille inn hele vokalen på nytt, men da kan du høre. Ok. I don't wanna go, go back. I don't wanna lose what I got now. I want more of this. More of this. What? Likte du det? Det var sykt. Baby, I can show you how. Du, er du sulten? Jeg er dritsulten. Skal du gå spise? Jo da, ok. Why not? Ja. Ok. Ok, dere. Som dere så, så spurte Markus meg om å gå ut og spise etter at jeg hjalp han med det prosjektet. Altså, jeg skjønner ikke, fordi han gjorde så mye annet enn å liksom jobbe med det prosjektet vi skulle egentlig gjøre da, men vi gjorde det til slutt. Men det var liksom... Ja, altså, jeg overtenker helt sykt mye, jeg vet det. Det er, altså, det høres sykt teit ut, men jeg var sånn, jeg bare overtenker skikkelig. Jeg vet liksom ikke hva han tenkte. Liksom, det er jo koselig å spise, det er jo dritkoselig, liksom. Men... Jeg vet liksom ikke. Jeg blir sånn redd for at liksom det skal bli seriøst, fordi... Altså, jeg skjønner liksom ikke hvis han har noe for meg, eller om det bare var som venner, eller liksom... Jeg skjønner ikke. Ja, altså, jeg overtenker så sinnssykt mye, og det er så teit. Men jeg vet ikke. Jeg blir liksom litt oppgitt, for jeg tenkte sånn her, oi, jeg tror vi skulle jobbe, liksom, men...